Yes. I dag skal vi gjøre to ting. Vi skal forbedre det der vareopptellingsprogrammet fra sist. Og så skal vi lage en løsning på øving 1, det programmet i øving 1. Og så skal vi se litt på hvordan ideer vi har for å løse det samme programmet. Dette om målomregning. Det er det dere skal gjøre fredag. Ok, hva var det vi skulle gjøre med det vareopptellingsprogrammet? Jo, i første versjon så laget vi et program der vi tastet inn et år og en vare, en bok, og ut fra det fikk vi en månedsoversikt. Antall bøker solgt hver måned. Og vi lagde også en kvartalsoversikt. Da måtte vi ha noen sånne if-setninger hvis ikke vi var så flinke at vi klarte å lage dette her uttrykket, så vi regnet om automatisk en månedsverdi M til en verdi M fra 1 til 12 til en kvartalsverdi K fra 1 til 4. Ok, hva skal vi gjøre nå? Nå skal vi taste inn et år. Nå skal vi si alle varer. Nå hadde vi muligheten til sist gjerne å få summert for alle varer, men nå skal vi ha en månedsoversikt for hver måned. Så på en måte må vi skrive her, turbok Ålesund, så får vi 1, 2, 3 til 12. Turbok Molde, 1 til 12. Og så videre. For alle varer, altså som her er bøker. Er det greit? Vi skal så lage 12 oversikter. Senere i kurset skal vi lære å ta de dataene og legge opp i en fin rapport. Men det gir vi blaffen i nå. Vi skal bare få det ut i en tabell. Da skal vi se. Kursinfo, igjen kurs, 151, oppgaver, vareopptelling. Der har vi kvartalsoversikt, det ser sånn ut. Og der la vi inn navnet på boken. Var det lurt? Ja, for før så var det kvartalsoversikt for en gitt bok. Nå skal vi ha kvartalsoversikt for alle bøker, altså må vi ha navnet på boken med. Det var fornuftig, og så står vi på månedsoversikt. Der la vi også en mulighet til navnet på boken. Kanskje vi skal ha litt større felt der. Men vi har ikke fylt ut den da. Da går vi til tell opp skjemaet vårt. Og der så vi at vi har lagt inn mulighet til å velge år her. Og så en knapp, lag oversikt for alle bøker, så langt kom vi sist. Disse her subformene her må nå gjenspeile også at vi har bøker. Det enkleste, vet du hva det er? Slett, kopiet, finn subform på nytt igjen, lag en ny. Altså i stedet for å endre, som jeg ikke er helt sikker på hva jeg gjør, så lager jeg en ny som jeg er veldig sikker på hva jeg skal gjøre. Og da bruker jeg ikke den. Jeg skal ha alle de dataene her nå. Finish. Den nye heter subform 1, vi kan delete den her, vi trenger ikke den.
Åja, vi må jo lønne lasten. Save for å få lov for å delete den. Riktig. Da har vi subform igjen. Skal vi se, vi skal bare gå inn i en design view. Han lagde den så utrolig stor. Vi lager den litt mindre. Så kan jeg gå mer bort litt. Den. Vil den ikke la seg... Kan denne vel se ut hvis vi går i view? Ja da, nå har jeg bok. Det er veldig fikset, det er fint jeg kan fikse her etterpå, sant? Bare lager de her litt mindre akkurat som det er plass til teksten. Så den tok jeg for lov å endre på nå, men da går jeg over i design view. Ja. Grunnen til at jeg gjør det her altså, det er at jeg vil ha med navnet på boken. Og så må vi lage en til på måneden. Gå opp på nytt igjen. Direkt at den her er noen trend like stor som den. Next. Alfalt. Finish. Jeg har god plass denne her. Det er slitsomt når jeg gjør sånne ting. Jeg hadde jo trukket den ut i passestørrelse. Ja. Da kan vi gjøre formen litt mindre. Altså, du ser det blir litt sånn leamikk for å få det her til. Nå har vi den. Men nå har vi den nå for kvartal. Gjør det en gang til. Finn subformen der. Ok, han lager en mye større enn sett. Next. Der skulle du selvfølgelig ha måned som var sikt. Da. Da begynner verden å se riktig ut. Så må jeg utvide den litt for å få tak i den der. Det er en liten... Jeg må si at jeg liker den 2003-versjonen bedre. Den gjør ikke sånne dumme ting. Yes, da har vi, kan ta månedsoversikt, vi kan ta vekk teksten der, det er ikke så bra med subform, det er ingen som forstår seg av det. Vi har en kvartalsoversikt. Så var det knappen. Som vi gjorde sist, vi forventer at du først går opp i år. Og ingen var da en funksjon som vi har laget, som var programmert oppi her, og som returnerer verdien true, sann, når det er tom verdi der. Så hvis den verdien ikke er tom, ikke empty, og ikke blank, da returnerer vi false. Ellers så vil den true-verdien bli returnert. Og så gjør jeg en liten smart ting. Jeg sier her, hvis jeg får en feil her, for eksempel, det kan hende at den verdien, hvis den er tom, så kan det hende at den gir meg en feilmelding. Hva skjer da? Ingen er tru på feilmeldingen her. Siden vi har en on error go to feil, så siden det skjer en feil, så hopper Visual Basic til hit og går ut. Ingen er tru, verdien er tom. Akkurat det vi ville. En liten vri der. For å fange opp den feilmeldingen. Men dere trenger ikke se på det. Hvis å er tomt, eller ikke oppgitt, så får du beskjed om å oppgi å. Så setter vi kursor inn i å-feltet. Det gjør vi bare for å hygge det med brukeren, og så hopper vi ut. Så nå oppgi å og trykker på knappen på nytt igjen. Forhåpentligvis har han gitt et årstall. Da er ingen lik true. Nei, ingen lik false. Da går ikke du inn hit.
Och därför sätter vi här. Och så ska vi välja allt för leveringar. Och här går vi igenom och så gör vi det som vi gjort för. Det var kopierat igen. Men vi har ett litet problem. Ska vi tillåta alla nu? Nej, det är inte logiskt. Vi bara tar bort den. Jo, vi kan tillåta år i alla, det är förnuftigt. Men den här, det är att läs alla leveringar i kommentar, tall upp på en bok. Det är det vi vill. Men nu så har vi nog med bokbegränsning här, så att ta absolut allt, det vill inte vi. Så vi må göra något smart här. Vi må deklarera ett nytt datasätt. Men det kallar jag... Nej, jag kan inte skriva bokstaver här. Din bokset as rekordset. Här blir det lite komplicerat för nu. Okej, okay. SQL-sättning vi har, det är välj bok fra leveringer, ordne alfabetisk på bok. Hadde de som laget dette systemet her vært fornuftig, så hadde de hatt en egen liste over produkter. Altså bøker. Men det har ikke de. Sånn, for i vår database her, så har vi bare leveringer. Og ulempen er at samme boken kommer mange ganger. Så hadde vi hatt en egen fil, der det stod skibok for Romsdal, turbok for Ålesund, turbok for Molde, så ville det vært fantastisk. Men det har vi altså ikke. Men da sier jeg, velg bok fra leveringer, men distinkt. Da får jeg bare én skibok for Romsdal, én Ålesund. Og så gjør jeg set, bokset, lik current db.open recordset spring sql. Ok, boksettet mitt, hva inneholder det? Jo, det inneholder, sånn som jeg håper da, turbok Molde, turbok Romsdal, skibok Romsdal, turbok Ålesund og så videre i alfabetisk rekkefølge. Så sier jeg... Du, while bokset, så lenge ikke vi kom til slutten. Du kan ikke spørre dere, hvorfor har ikke jeg en vidd her? Problemet er at du kan bare ha en vidd. For når jeg har en vidd, så betyr det altså at for eksempel det utropstegnet der, det utropstegnet der egentlig refererer til standardsettet utropstegn, standardsettet antall. Men derfor kan ikke jeg ha mer enn én vidd i hvert uttrykk. Så det her må vi klare oss uten vidd. Men derfor må jeg skrive, her skrev jeg ingenting foran punktum. Egentlig så mente jeg da standardsett, for det står her. Standardsett, vidd, det betyr at jeg ikke skriver noe foran punktum der. Men det jeg må gjøre her, for jeg kan bare ha en sånn vidd i hvert uttrykk, for ellers vet ikke vi hva mener du egentlig skal stå foran punktet med. Er det den eller den? Sånn at vi ser problemet. Ok. Vi er oppe her. Og nå har vi en bok. Vi har nå boka som ligger i bokset sin bok. Det er navnet på boken. Og hvis den distinkten virker som jeg håper på, så er det bare én skibok Romsdal her.
Ok. Da bruker vi den koden vi har fra før. Vi rykker inn dit. For denne boka. Disse kommentarene vil ikke jeg skrive så detaljert hvis det ikke var i en opplæringssituasjon. For jeg går ut fra at de som skal inn og se på dette programmet her, de vet hva som foregår sånn i detalj, så det var ikke nødvendig å si det. Ok, select from leveringer, nei, det er ikke greit. Vi må ha en begrensning ved, og så heter bok. Jeg håper det. Hva slags bok er det vi skal søke på? Just, det ligger der oppe, boksett.bok. Og så siden jeg hadde en string der, så må jeg ha en string til for å avslutte. Hva gjør jeg nå? Jo, nå henter jeg alle leveringer for denne boken som vi nettopp har hentet frem, altså skibok Romsdal, la oss si det. Det var det vi ville. Og da, du, er det hva vi gjør? Jeg eliminerer den muligheten. Det blir komplisert nok som det. Den trenger ikke. Altså, jeg kunne programmert det der med år med alle, men da måtte jeg tenke på hva hvis det var, ikke var år og sånne ting. Nei, vi gidder ikke det. Vi får ikke lov å skrive stjerne da. Det kan vi helst med fikse. Ja. Et problem er at vi tillater stjerner i... Nei, men ja, jeg kunne lagt to variabler. En for år her, der vi tillater stjerner. En vi ikke tillater stjerner. Men jeg fikser det på en annen måte. Hvis tekstord er blank, så får du feilmelding. If tekstord lik stjerner, den kolmsg-boks stjerner ikke tillatt på denne kommandoen. Så alt det her gjør jeg fordi jeg ikke gidder å programmere det. Og så husk å spørre noe som dere ikke forstår. Og så helt til slutt skal vi kjøre programmet, så ser vi på det virker. Yes, ok. Jeg tok vekk den stjernemuligheten, for jeg synes det ble for komplisert å ta den med nå. Vi tok jo med det andre programmet, jeg viser hva du gjør det før. Men hvis brukeren skriver en stjerne, så får du denne feilmeldingen. Da har vi løst problemet for vår del i hvert fall. For henne brukeren veldig lyst til å skrive stjerne der, og få det på alle år, men det gir vi F i. Ok, der har vi en loop som går rundt. Der tar vi en og en bok. Her ser vi på alle leveringer for den boken. Teller opp, putter inn i antall kvadral, og så er vi ferdig. Her er ytre loopen. Bostad for en ting. Vi må skrive ut resultatet. Da har vi nedi her, skjønner du. Det er bare spjelerkode. Veldig fint for late programmerere. Vi skal ikke slette her. Den skal vi ta etterpå, men jeg bare bevarer den. Jeg skal ta den her oppe. Så det første jeg gjør, er å slette alt som ligger der fra før. Han har valgt et nytt årstall. Og det er jo rimelig. Så skal vi ta ut. Det må vi gjøre inn i loopen. Og så må vi putte på bok. Legger inn en ekstra linje her. Og bok, hva heter det? Jo, det står der. Bok sett sin bok. Og så skal vi ha med et komma her. Vent litt. Bok er jo en string. Da må jeg ha en apostrof der. Så må jeg ha en apostrof der. Da lager vi for den første boken. Så lager vi for andre boken. Da tar jeg en debug.
Ikke deklarert. Ja, M og K må defineres. Da har vi M og K. Her vi gjør seg en feil, skal vi se. Det mangler vel en og. Og jeg så antar kvartal må vi også definere, men den har jo jeg her. Smart, vet du. Stiller det der. Antall måned og antall kvartal. Se på en kom med to serier inntil. Ja. Du definerer kom som inntil med to serier inntil. Ja. Det er en idé. Det er nok for som... Å ja. Men, ja. Nei. Ja, jeg har ikke definert standardsetninger. Da begynner det vel å bli bedre. Yes. Ok. Vi setter en sperre der, F9. Og så kjører vi det. Og så spørs det om det her er fornuftig. Jeg er litt i tvil om den er distinkt, eller om det heter distinkt row, det er jeg alltid. Men, let us try. 2008. Er 2000 år blank? Vel, vi må inn og spør. Ingen er tru. Vi er pessimister. Vi sier at denne verdien er tom. Er verdien null? Nei. Er den tom? Nei. Er den blank? Nei. Altså setter vi ingen til forholds. Gå ut. Og nå er ingen... false. Og siden ingen er false, så hopper vi over hele denne setningen. Ingen feilmelding. Det er vi enige i er fornuftig, sant? Vår stakkars bruker har skrevet 2008, og er fornøyd med det, og vi er også fornøyd med det. Har han brukt den stjernemuligheten? Er 2008 lik stjerne? Nei. Altså går vi ikke inn der heller. Hva gjør vi nå? Vi sletter hele månedsoversikten. Og så kommer vi på en ting. Vi må slette kvartalsoversikten, når vi. Det er sikkert en feil vi hadde i det andre programmet. Kvartalsoversikt. Det er 1000 måter å skrive ting på. Jeg håper det er rett. Og så må vi kjøre den setningen. Yes. Så hvis vi nå går inn hit, og ser på kvartalsoversikt, så er den tom. Det er jo greit, vi har nettopp slettet den. Vi ser på månedsoversikt, den er også tom. Vi er veldig enige i det, vi har nettopp slettet den. Yes. Select distinct bok from levering av order by bok. Skal vi se hvordan det går. Det gikk bra. Så lenge vi ikke kom til slutten av filen. Hva sa fil? Jo, det er en fil som bokset peker på. Og hva sa fil peker den på? Jo. Det er leveringer, det ser vi jo her. Jeg har fått det. Første bok her er skibok for Romsdal. De andre heter turbok, og T er senere enn S i alfabetet. Altså kommer den først. Nå henter vi alle leveringer som har noe med skibok for Romsdal å gjøre. Er det det vi vil? Yes! Det kan være 1000 i stedet for alt vi vet, eller noen få. Så åpner vi datasettet. Ups! Nå har vi to datasett. Vi har dette her boksettet vårt her. Hæ? Og det peker på en liste av bøker. Og så har vi standardsettet vårt her, som peker på alle leveringer for en bok. I dette tilfellet for skibok for Romsdal. Så vi opererer med to datasett.
kan virke litt ulogisk, for vi har på en måte bare én tabell. Men det er to måter å se denne tabellen på. Her har vi bok, dato, antall i den listen vår her. Masse leveringer. Og vi ser på det her med boksett. En liste av navn på bøker. Og hvis vi gjør den distinkten vår rett, så har vi bare én forekomst av hver bok. Og så har vi standardsettet vårt. Alle leveringer for én og én bok. Det er fornuftig. Det siste er akkurat det vi gjorde før, men det er nye at vi legger en loop utenfor for å ta seg alle bøkene. Så den stakkars brukeren slipper å oppgi bok, trykk på knappen, ny bok, trykk på en knapp for å få alle bøkene. Og det er klart, når vi leverer det programmet, kan man si, ja, men jeg har lyst til å skrive stjerne på Åsdal også, men det får vi heller ta en annen gang, så ikke gjør det for komplisert. Og her teller vi opp. Finner måned, antall måned inngående lik 0, teller opp antallet, beregner K-en, teller opp kvartalet, looper rundt. Helt til vi skal skrive ut. Kontroll F8, kommer hit. Ha, det virket. 12 ganger. Hva er M-en blitt nå? 10, 11, nå er M-en 12, da blir M-en 13, og da er den større enn 12, derfor går den ut. Hvis vi ser på tabellen vår nå, levering er ikke interessert i, nei, vent litt, var det bare månedsoversikt vi la inn? Ja. Men vi har glemt å skrive ut kvartalsoversikt. Men vi en gang senere skal lage en pen rapport der, så vil vi selvfølgelig ikke skrive skibok på Romsdal 12 ganger. Da plukker vi den ut ett gang i en overskrift og putter måneden under og sånne ting. Ok, vi gjorde en liten feil her. Vi så at vi hadde ikke fått noe kvartalsoversikt. Jeg tror vi ikke har feil det. Vi har ikke skrevet ut kvartal. Den har vi der. Se hva jeg mye tid jeg bruker på å få layout den rett, sånn at jeg ser hva den gjelder. Den skal vi ikke med. Så hvis vi går tilbake her nå, og så sier du, skriv ut kjæreste, kom her, det. Så du kan trekke den tilbake og kjøre om igjen, det er kjempefint, vet du. For nå kan vi gå inn her, og så kan vi se, blir den her riktig? Yes. Nei, vi fikk ikke med bok. Hvorfor ikke det? Hvorfor fikk ikke vi med bok her? Jeg har ikke bedt om å skrive ut den. Jeg kopierte jo fra i sted, det var ikke det bok. Så jeg må skrive bok, komma der. Og så må jeg skrive values, akkurat som over der. Og underscore. Ja, vi må kjøre om igjen. Det er greit. Og så må jeg huske det nye komma mellom her. Det begynner å se fornuftig ut, og så må jeg ha stringtegn der. Men nå... Nei, jo, nå er det rett. Skal vi se, en bild. Loopen er der. Oi, jeg glemte move next i ytterste loopen.
Det er litt artig, men det går til evig lykke. Tatt opp på ski på Romsdal gang på gang på gang på gang. Ikke særlig lurt. Så har du en loop, må du alltid ha en progresjon i loopet din. Du må nå et mål en gang i tiden. Så uten move der, next der, krise. Så kan jeg lukke det der boksettet mitt. Må jeg huske å skrive bokset. Say close her. Dette programmet har en alvorlig feil. Har noen idé hva han er? La oss gå igjennom og se hva som skjer en gang til. Her, vi la på litt ekstra gimmick her oppe. Og det er, hent en liste over bøker. Hadde vi hatt bøker i en egen produktliste, som turbokforlaget har, og de fleste bedrifter vil ha, så hadde vi hentet derfra. Men her har vi kun fra leveringslisten. Det er shabby database. Men vi henter det frem likevel, så vi møter alle utfordringene, og det spesielle er det distinkt. For uten det, så ville jeg fått haugevis med skibok for Romsdal, men med distinkt så sier jeg, jeg vil ha kun unike bøker. Så får jeg bare én forekomst av skibok for Romsdal. Greit, ordner alfabetisk, denne listen skal bli litt finere. Så lenge jeg ikke kom til bunnen av listen av bøker, så skal jeg gå gjennom helt ned til hit. Jeg kan skru ned ett hakk. Så her, gå gjennom boklisten, helt til loopen her, ta neste bok. For hver bok, så teller det opp i antall måned. Og der er det en feil. Hva skjer her? Vi henter gammel verdi av antall måned for den verdien N. Hva er gammel verdi? Jo, det er den vi satt i sted for skibok Romsdal. Så her vil den siste boken få solgt mye mer enn den første, for den får summen av alle de andre. Så hver gang dere har et uttrykk, en variabel på høyre side, må dere tenke på å ha en nullstilt den. Antall er ikke noe problem, for den får ny verdi for hver rekord. Helt greit. Men den der må vi nullstille. Ellers går det oss ille. Vi kan jo gjøre det på, bare kjøre sånn som det er nå. Move next. Involved. Er det noen som har idé hva jeg gjorde feil her? Riktig. Det er veldig bra. De her, så sier han, åja, punktum refererer til en vid. Vi ser vid. Den viden gjelder jo bare derfra til dit. Så den der er grei. Da er vi inne i viden. Da mener vi standardsett. Der mener vi standardsett, der mener vi standardsett, der mener vi standardsett. Men her... Helvete. Det her er... Hvor faen har jeg gått i dass her, tror ikke jeg. Så er det så idiotisk, han legger meg... Ja, ja, du kan flytte den, så du kan i hvert fall finne koden din. Nei. Kanskje jeg klarer å reparere. Nei. Det er en del problemer å kjøre her, men det er 2010, altså. Faen, nå mistet vi all koden vår. Vent litt, kanskje jeg klarer å lage den. Nei. Samme skiten. Han lagde en backup med den gamle versjonen. Det er andre gang det skjer noe. Første gang var det i forrige gang bare skjemaet forsvant, og nå forsvant noe annet.
For siden jeg bruker Access 2003, den er gjennomtestet, har ingen feil. Jeg opplever ikke sånne ting som det her 2003-versjonen i dag. Jeg gjorde det i 2003, men ikke nå. Jeg gidder ikke programmere om igjen det en gang til. Jeg vet ikke hvorfor jeg gikk i dass på det da, altså, men... For vi har jo selvfølgelig ingen kode her, da, så det... Neida, det her er den gamle dritten. En gang til bare å se, siden han spurte om en change. Nei da, det er ingen change. Og her er selvfølgelig ingen... Nei, vi har ikke subformula her da. Jeg må bare delete den i hvert fall. Jeg setter tilbake, ja det kan jeg gjøre en annen gang forresten. Jeg fikser det her på kontoret etterpå. Jeg fikk i hvert fall sett at det virket litt. Jeg tror ikke vi, eller skal vi gjøre det en gang til? Føler dere det unødvendig? Det blir en repetisjon da, men det er en litt kjedelig repetisjon. Jeg vet ikke, hva vil dere? Skal vi gjøre det en gang til, eller skal vi gå videre? De som vil at jeg skal gjøre om igjen, vi rekker en hånd i været. Ja, kanskje vi skal gjøre det en gang til da? Vi får i hvert fall en repetisjon. Men da skal vi huske å lage underveis, for nå bruker vi åpenbart en shaky versjon. Men om du tar det, så lar du det her, så lar du det en grunn til å få gjennom til problemet. Ja. Vi ser, den der deliter jeg. Nei, jeg får ikke lov til det, kanskje den er åpen. Jeg setter til... Først setter jeg tilbake til sånn som det var før. Det er det enkleste. Og da må vi lage en ny sånn oversikt. Nei, jeg beklager det her, men jeg, som sagt, jeg bruker en annen versjon av Access, som er veldig stabil. Og så... Nei, vent litt. Vi hadde jo denne der. Sånn irriterende ting som at man finner på, og så lager skjema helt ut i dyr. Hva er alle dager vitsen med det? Vi bare sjekker at denne versjonen virker i hvert fall. Save. Ja. Det ligger her da alt sammen, men det var litt... Vi trenger jo egentlig ikke bok her da. Ja, så verdiene ligger her da. Vi trenger ikke bok i den første versjonen.
Da har vi skibok på Romsdal, og vi fikk ikke månedsoversikt, vi fikk ikke kvartaloversikt. Ja. Kanskje skiboken kom i 2009. Ja, ok. Så vi kom i slutten av 2009, du ser nedi her. Greit. Da har vi den versjonen her. Det er den gamle versjonen. Og så skal vi gjøre noe smart. Vi lager... Vi lager tell opp alle bøker. Vi har i hvert fall laget den første, sant? Og så går vi over i Design View. Deleter vi den, deleter vi den. Og vi deleter den, og vi deleter... Nå lager vi to versjoner, separate. Yes, det vi lurer av, vet du. Ok, så skal vi lage subformen for det her. Og da gikk jeg opp hit dit. Lager et felt. Og de der er fra uten bok. Derfor går jeg videre her. Og nå skal jeg lage en månedsoversikt først. Med alle verdiene. Finish. Sånn. Og så skal jeg lage en til på kvartal. Der er subformen. Legger inn hit. Og next. Og kvartalsoversikt. Alle feltene. Next. Finish. Yes. Nå begynner det å flaske seg her. Bortsett fra at han irriterer meg med å lage sånne store felt, så jeg må helt injustere. Men sånn er livet. Får ikke alt vi kan vil. Det er i hvert fall lett å gjøre det her, da. Sånn. Det som er forskjellen mellom de her, og de andre her, vi plass til bok også. Flott. Vi skal ta den tabellen, og skal vi kanskje gi den knappen en fornuftig navn. Kom alle bøker. Vi kan event. Hvor sier de event? Og da... Har vi ingen kode her, men vi tar all koden vi har fra det andre eksempelet vårt. Ja, vi endrer på navnet, så vi legger den koden inn der. Hva kalte jeg den nye? Jeg kalte den for kom alle bøker klikk. Husk den. Delete den. Jeg hadde noen kode oppe i høyre her. Men den hadde ikke noe fornuftig navn, så jeg bare legger inn navnet her. Sånn. Ok. Da hadde vi noen deklarasjoner her, som er stjal fra den andre rutinen. Og så, den trenger ikke vi. Vi har ingen tekst også. Og så hadde vi this tekst. Og var lik stjerne. Vi gidder ikke ordne det tilfellet der. Det kan vi si til kundene våre, det kan vi ordne om vi får 50 000 til en annen gang. Det er selvfølgelig irriterende for kunden at den ikke får muligheten til det, men setter fokus. Exit sub. And if. Trykker save, og vi gjør hele tiden denne skitversjonen her. Så skulle vi velge dette her boksettet vårt. Bokset as record set. String SQL. Select. Yes. Og så sier vi set, bokset, lik, current,
current database sin open record set med den stringen der. Yes. Så nå har jeg en liste av bøker i boksett. Du skriver set der når det er en string, eller? Set, nei. Her er stringen. Ja. Men hvis du basic forlanger at boksett, for å få gjort det så må du bruke set. Du kunne, altså, jeg tror ikke hvorfor de bruker set. Du kunne ikke bare kan si at boksett er lik. Men du skal nå bygge opp et nytt rekordsett, så det er bare syntaksen. Sånn er den. Så må du bare skrive. Hvis det var deklarert som noe annet enn et rekordsett, så... Vil det ikke være set? Riktig. Det er nok fordi det er et objekt. Du setter, du egentlig setter, så gjør det veldig komplisert. Du lager en peker til det rekordsettet. Du setter noe til å peke på det. Greit, men det går spørsmål. Ok, nå har jeg fått frem en liste av bøker. Nå skal jeg ta en og en bok og håndtere den. Og da gjør jeg med en sånn while-løkke. Og så må jeg huske å skrive boksett.com her. Så lenge ikke vi kom til slutten av listen. Nå har vi en bok. Den heter boksett og på utropstegn bok. Ok. Boka. Namn på boka ligger i boksett sin bok. For det er det vi har hentet frem her. Namnet på boken. Så tok vi den muligheten å delete den. Og slapp vi bare å gjøre det. Her er en litt sånn ruske kode fra Facebook. Ta vekk det. Masse tull, vet du. Hent alt fra leveringer. Nei, ikke alt. Alt som gjelder den boken vi holder på med nå. Ved. Bok. Er lik. Pappbok, for det er en string. Så kommer vi nå. Og boksett sin bok. Også en sluttstring. Dette må vi huske på. Yes. Og så oppretter vi et nytt datasett for de bøkene, og her rykker jeg inn sånn at jeg ser hva jeg gjør. Hva som gjelder for hva. Og så kan vi ta vekk det der, fordi vi har fått den gode løsningen her. For hver bok i listen skal du gå gjennom den store loopen her, og for så skal du gå gjennom alle leveringer på den boken. Og så teller du opp måned. Endel. Når vi kom ned hit, så har vi telt opp alt. Og så må vi... Den slettingen, den gjør vi helt på toppen her. Vi kan ikke slette etter hver bok, da får vi ingenting ut. Nå skal vi gå på med mange bøker, så må vi slette på starten. Og så får vi kanskje ha en slett på kvartalsoversikt. Ha det sted. Siden min pyse, trykker jeg feil. Jeg har da i sted så kvartalsoversikt. Men det skal han takle. Så det er egentlig bare veldig bra at det hentet, for det er lærerikt. Det er ikke alltid... Det fanns jo i kjøret siste versjon, men det er ikke alltid så lønnsomt. For 2003, den er gått i 10 år. Det er ikke feil lenger, den. Alle feil er funnet på de 10 årene. Jeg har sikkert funnet allerede i 2003, 2004, kanskje 2005. Men 2010, fortsatt feil. Ja, flott. Slettet måned, slettet kvartal, og så går gjennom alle leveringene per bok, og så skriver jeg ut det her, og så tar vi den, og så må jeg ha bop-bop,
Aller viktigste er bokset.movenext. Uff, hadde jeg glemt det, vet du, så hadde den fylt opp databasen min med masse, masse tøv. Loop. Og så denne requiring tar vi helt til slutt, selvfølgelig. For først må foreligge resultatet. Yes. Vi må nullstille. Og hvor skal vi nullstille? Skal vi nullstille? Hvor mener dere vi skal nullstille? Nå er det snakk om denne månedsoversikten. Antall måned og antall kvartal, de må jeg sette til null. Og hvor skal jeg gjøre det her? Inni loopen her, noen som mener det? Lite lurt. For jeg teller jeg opp en rekord. Oi, Fibo for Romsdal har solgt 5 til. Og så neste øyeblikk setter jeg til 0. Ikke lurt. Her kanskje. For hver ny bok setter jeg til 0. Det er lurt. Så vi må da lage en liten rutine som setter til 0. Og det er veldig enkelt. For vi har egentlig den rutinen her. Det er ikke rutinen, vi har setningene. Ups, den går gjennom alle tollene og setter ikke til null. Det gjør vi nå. Og så må vi gjøre det samme med kvartalet, bare stjal denne forsetningen nede, for vi skal gjennom alle månedene. Ups. Vi brukte K der, vi kunne brukt M der, men det lurer, og så passer på å holde tingene igjen. 12, ikke 12 kvartal i et år. 4. Ja, godt spørsmål. Men jeg er en forsetning som er M-lik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så gjør han den setningen på nummer 12. Så går opp hit, M blir 13, og sier, oi, opps, M 13 er større enn 12. Da må vi gå ned hit. Han kjører ikke med MD-13. Han stopper på MD-13. Nei. Niks. Det står ikke det her. Jeg er veldig glad for å stille spørsmål, for nå får jeg alene til å forklare, og det er veldig fint. Her står det. For M skal starte med 1. Han skal slutte på 12. Første gang denne kjøres er M lik 1. Antallet M er lik 0. Så går vi opp hit igjen. Nå blir M lik 1 pluss 1. Jeg kan si step et eller annet her, men det skal vi vente med. Step 2 for eksempel. Hopp 2 om gangen. Veldig sjelden du trenger. Går opp hit. Nå er M lik 1 pluss 1. 2. Antall 2 er lik 0. Så går det opp hit. Han går gjennom den setningen 12 ganger. Første gang 1, gang 2, 13, 3, siste gang 12. Og så går opp M blir 13, men siden 13 er større enn 12, så går han ned dit og tar neste setning. Sant? Så det er en forsetning. Du går om igjen, om igjen. Første gang M lik 1, andre gang M lik 2. Alternativet her, hvis du var veldig tålmodig, akkurat samme nytten, det ville vært å skrive M av 1 lik 0, M av 2 lik 0, M av 3 lik 0, men vi ser at da må jeg skrive 12 setninger. Og hva hvis det var 1 til 1000? Da blir det et veldig stort program, så hele dagen blir det gått med til å skrive de 1000 setningene. Niks. Vi effektiviserer. Vi har en forsetning. Skal vi debugge? De er flinke. Nå har vi klart å lage det programmet ganske fort. Det er helt sikkert noe rot her, men vi kan debugge først. Ja, den her, ja, det var noe tull. Det ligger igjen fra sist. Kom oversikt trenger vi heller ikke, for det var også noe som lå igjen fra sist. For jeg kopierte den andre rutinen, sant? Nei, nå tok jeg for mye. Ups. Tok jeg for mye sted. Men du, ikke det er Bishop Basis-rota, men det er jeg som rota. K
kom alle bøker klikk. Ingen kom alle bøker. Yes. Det lå enda en rutine her også, ja. Vent litt. Hva kan den egentlig gjøre nå? Har vi gått helt i frø her? Kom alle bøker ligger der. Jeg tror vi tar en save før vi... Beklager, men her skjer noe underlig nå. Den skal jeg vekk. For det var for den andre rutinen. Det hang igjen fra det forrige programmet. Da gikk det bra. Men i stedet så fikk jeg slettet for mye. Greit, debug. Vent litt, hva er den egentlig debugger nå? Jeg slett. Ja, vi tar undo. Det er noe galt med denne Visual Basic-versjonen, denne Access-versjonen. Jeg har to skjemaer å åpne, men jeg skal kjøre en av de. Se hva vi har her da. Ja, her har vi det vi skulle ha. Greit. I bøy. Se hva problemet mitt. Den elsker han. Hvorfor skifter han ikke? Åja, det han gjør. Jeg ser problemet. Jeg har to form, men han kompilerer alle. Ja. Der. Nå er vi inne. Beklager det da, men han kompilerer alle formene som jeg har oppe da. Nå har jeg fikset feil den andre. Der stod det Next M, og jeg har brukt K der oppe. Det var jo en fornuftig feilmelding. Ikke mer feil. Da kan vi kjøre dette her kostebinderiet vårt. Ok. Er tekst og lik null? Det så vi på. Vi går inn hit. Returnerer ingen er lik false. Da er den false. Vi utfører ikke setningen. Er å lik stjerne? Niks. Vi utfører ikke det som står bak if-en. Sletter månedsoversikt, sletter kvartalsoversikt. Nå er de tomme. Hent frem boksettet vårt. Nå skal første boken ligge der. Nullstille måned. 12 ganger rundt. Nå er M lik, for eksempel lik 8. Det er M lik 9. 10, 11. 10 der. 11. 12. Og så er M lik nå lik 13, men da gjorde han ikke setningen. K lik 1, 2, 4. Dette går greit. Boken er skrivbok for Romsdal. Hent alle leveringer for den boken. Finn måned. 4.
Hallo? Anton? Det sier jeg. Teller vi opp. Går vi rundt her. Vi gidder ikke se på det. Så skriver vi ut. Og da har vi glemt å skrive ut bok. Og så når du retter opp et program, så gjør du ofte så glemmer du ting andre gangen. Kanskje vi skal ha en og-tegn der. Akkurat den feil vi gjorde i sted. Ja. Sånn, og så skal vi skrive boksett sin bok, og så må vi ha med komma. Og siden det er en string, så må vi ha med stringtegn foran og bak. Der. Yes. Og så gjør vi det samme for kvartal. Yes, da har vi fikset det. Da må vi kjøre på nytt igjen. Og så saver jeg. Lyser som jeg er. New. Yes. Det er nesten noe nå da. Nei, det er andre skjema som ligger. 2009, vi kjører på nytt igjen. Satt vi som bremser? Ja. Ikke ned der, ikke ned der. Vi tar den første boken. Og vi var vel helt nede hit vi? Der. Ok, hva skriver jeg ut her? Boken er Skibok på Romsdal. M lik 1. Ingenting for den måneden. Du er 40, ja. Skriver ut den. Psst, den skal ikke vi ha. Herregud, den stått der, så har vi slettet for hver gang. Ikke særlig lurt. Så går vi ned hit. Den gikk bra. 4 ganger. Neste bok. Og så er det spennende. Hva er neste bok? Q-bok for siden 4. Flott. Nå trykker jeg bare F5. Kjører jeg vei. Fikk en feil. Jeg tror de heter Superform 1. Yes. Ja, vi må lage de her litt mindre da, så de ser hva vi har gjort. Se der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, og så kommer syden fjerde igjen. Så kommer Tuborg Molde, Tuborg Kristiansund, første bok på Molde, Ålesund. Akkurat det vi vil ha. Virket det her? Det er veldig fikst akkurat det her med Visual Basic, at du kan sitte her og så fikle etterpå, etter du har laget på en måte det hele. Så kan du pynte etter du ser tallet, kan du si, ja, kanskje du skal ha antallet litt mindre. Skibok på Romsdal, 1, 2, 3, 4, Tuborg for Sydenferien, 1, 2, 3, 4, Tuborg Molde, 1, 2, 3, 4. Det tok jo ikke alt. Ikke vi får mer tull med denne her, hvis vi basic...
Taiwan, for sikkerhets skyld. Altså, det geniale her, bare si select distinct for å lage et sånt boksett. Hvis jeg ikke hadde med det ordet distinct, hva ville skjedd da? Da ville jeg i den ytre loopen måtte gå gjennom turbo for Romsdalen en hel haug med ganger. Vi kan jo, for å vise hva som er, illustrere hva som kan skje. Selvfølgelig, for det har vi muligheten til her. Properties. Left. Han jobber litt nå. Vi skal til sånn timeglass her og sånne ting som vi kunne lagt på etter hvert. Så vi kan sagt faen når vi er ferdig. Men ikke mye ferdig engang. Nei, ikke ferdig. Holder på enda. Jeg tror vi holder på ganske lenge. For hva skal skje? Jo, det er en første datasett i... Alt break. Nei, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg selvfølgelig ikke, for nå er jeg på en annen maskin. Jeg må trykke. Nei, faen min. Du ser, jeg kjører på en sånn remote desktop. Og da er det vel litt verdt. Nei, skal se. Yes. Nei. Ja, det er klart jeg har fått. Problemet vårt er at vi har laget så store filer at det tar evigheter å få lastet de opp. Det var kanskje ikke så lurt av meg det da. Men jeg kjører på sånn... Ja, men vi kan... Ta til over... Skal vi se litt på øving 1 etterpå. Et kvarter pause. Det er at når jeg kjører remote, der spiller den der brekkeligheten som jeg ellers har da. Mark. Det. Det gikk jo på et vis her da, skal vi se. Her ser dere feil da, men jeg kan snakke litt neste time. Hva? Det er omregninger fra Gollum og alt med sånn. Ja. Er fra visse, bare dem, eller skulle du regne dem fra kilometer og miles og alt med det? Jeg skal snakke litt med det etterpå. Ja. Mm.